Bjørnar Moxnes, vær så god. Ja, det Siv Jensen glemmer er jo at olja vi tar opp, den blir jo på et tidspunkt brent da, og da blir det også utslipp, og det er noe som er uheldig for det globale klima. Men vi blir aldri enige om olje, tror jeg, men det vi i hvert fall burde kunne bli enige om på tvers i panelet, er at vi skal sikre og styrke det vi har av grønn fornybar industri i Norge i dag, og den blir jo drevet på vannkraft, smelteverk, smelter mineraler og metaller over hele kysten vår i Nordland, som gir altså 100% fornybar produksjon av aluminium og andre viktige mineraler og metaller. Men den er jo trua, fordi at dere på den borgerlige sida vil bygge nye krafteksportkabler til kontinentet, som vil sende krafta ut fra Europa og importere strømprisene fra Europa. Og da vil industrien langs kysten vår definitivt slite noe grundig fremover. Så vi må jo stanse eksportkablene og sikre at industrien vår, som er grønn og fornybar, får billig kraft til evigvarende tid. Kan Solberg svare på det med kraftkabler?